President, etter tre pressekonferanser om havvind de siste to månedene, en tilleggsmelding til Stortinget og en innstilling som er ganske stor, så fortsetter likevel det løpende seminariet mellom regjeringspartiene om hvorvidt man skal bygge hybridkabler eller ikke. Og Jonas Gahr Støre har jo da lovet at Norge skal levere havvind til Europa, da fortsatt gjennom hybridkabler. Senterpartiets parlamentariske leder Marit Arnstad var ute i går og sa at nei, det var slett ikke det som var tilfellet, for Senterpartiet har ikke forpliktet seg til hybridkabler. Og jeg stilte tidligere et spørsmål til representanten Myhrvold, som med et bilde som kanskje passet best for ham, men er det slik at statsminister Jonas Gahr Støre har solgt skinnet før ulven er skutt og lovet seg bort i denne saken? Statsråd Aasland. Han har ikke lovet seg bort på noen som helst måte, president. Vi legger til rette for en storstilt utbygging av havvind, og vi har sagt veldig tydelig at vi skal bruke ulike løsninger for å lykkes med det. Mye av kraften skal gå direkte til utlandet. Mye skal gjøres gjennom kabler som går, tar strømmen begge veier. Og noe skal gjøres også med hybrid, sånn at vi kan fase inn viktig fornybar energi i det norske systemet. Og så er det sånn, ja, vi har hatt tre pressekonferanser, det er jeg veldig glad for. Jeg hadde ønsket at også foregående regjering hadde hatt noen pressekonferanser på havvind, og jeg håper at vi også i relativt nær fremtid kan komme med ytterligere pressemeldinger og presseinvitasjoner og pressetreff når det gjelder havvind, fordi det er ganske vesentlig at vi lykkes med det, og det er viktig at vi går videre i et tempo som gjør at vi også klarer å få med oss industri, hensynet til natur og klima og så videre, så det er en stor oppgave, og det blir helt sikkert flere pressekonferanser i tilknytning til det, president. President, pressekonferanser er jo veldig bra. Her kommer regjeringen stadig med nye nyheter i tråd med at opposisjonen har en mer konkret og ambisiøs politikk enn regjeringen, og regjeringen har behov for å komme etter med noe. Men det er fint de kommer etter i hvert fall. Men så er spørsmålet, statsråden sier altså at noe skal gjøres med hybrid, men det sier ikke Marit Arnstad. I Nasjonen så sier hun at det er ikke avklart at noe skal gjøres med hybrid. Og spørsmålet er om det ikke da bare er Jonas Gahr Støre som tar munnen for full og selger skinnet før ulven er skutt, men om også statsråden nå i Stortinget gjør det ved å si at noe skal bygges ut med hybridkabler, mens da Senterpartiet, sin parlamentariske leder, er helt tydelig på at det spørsmålet er ikke avklart. Så har statsråden her nå lovet seg bort i for et fullsatt galleri. Statsråd Aasland. President, la meg starte med å si at jeg synes Marit Arnstad er en veldig klok dame. Og det å på en måte kortslutte utbyggingen av havvind med å ha en låst løsning på hvordan den skal gjøre det, som Høyre har valgt å gjøre, synes jeg er uklokt. Det at det blir ulike kabelløsninger for å, skal vi si, evakuere eller transportere den kraften som blir produsert av 30 000 megawatt, det sier seg selv. Men det er altså sånn at vi kommer til å ta stilling til hvert enkelt prosjekt etter hvert. Men grunnlaget for å gjøre det er veldig tydelig fra regjeringssiden. Vi skal ha hybridkabler på de to første prosjektene knyttet til fase 1 av Sørlige Nordsjøen og til Utsira Nord. Og så når vi både oppskalerer og utvikler dette videre, så må vi ta stilling til hvordan de tekniske utformingene på de ulike prosjektene faktisk skal være. Men det er ikke til hinder for at vi kan bygge med hybrid. Men i motsetning til Høyre så har vi altså en pragmatisk og en konkret tilnærming til dette når vi får prosjektene på bordet som grunnlag også for de prosjektene. Det tror jeg er en klok tilnærming, president. Astrup. President, nå, det var jo musikk i mine ører når statsråden nå sier at både Sørlige Nordsjø 2 og Utsira Nord skal bygges ut med hybridkabler, men jeg tror statsråden mente radialer. Og det både representanten Myhrvold, men også Senterpartiets parlamentariske leder Marit Arnstad sa til Nasjonen i går, var jo at det er ikke aktuelt å bygge ut Sørlige Nordsjø 2 med hybridkabel. Hun gjorde ingen distinksjon mellom fase 1 og fase 2. Og da blir spørsmålet, er det nå avklart i regjeringen og mellom regjeringspartiene at hele utbyggingen på Sørlige Nordsjø 2 blir med radial? Eller er det fortsatt åpent for at man kan bygge ut fase 2 med hybrid? Og er det da slik at Senterpartiets parlamentariske leder egentlig har tatt munnen for full og lovet seg bort i det spørsmålet ved å si at det kun skal bygges med radialer fra Sørlige Nordsjø 2, punktum? Statsråd Aasland. President, la meg aller først takke representanten Astrup for å oppklare mine bruk av ord hybrid helt feil. Fordi en blir jo litt opptatt av at debatten om havvind dreier seg om hybridkabler.
når den hører innleggene fra flere av representantene. Vi skal bygge ut fase 1 av Sørlige Nordsjø med radial til Norge. 1500 megawatt, som blir ganske vesentlig for energisikkerheten og utviklingen av mye nye industrielle muligheter i Norge. Det samme skal vi gjøre knyttet til Utsira Nord. Det er helt naturlig å gjøre det. Det er kanskje vanskelig og krevende å legge en hybrid i tilknytning til det, men så har ikke vi tatt stilling til hvordan de tekniske innretningene selvfølgelig er videre, og det tror jeg er klokt. Jeg tror det er klokt å se hvordan den skal innrette dette i fortsettelse. Men vi har vært et veldig trygt grunnlag i både regjeringen, og det skriver vi om i all kommunikasjon vi har på dette området, det er at vi skal bruke ulike løsninger for kabel i de situasjonene, sånn at det er tilpasset både anlegget, men også kraftsituasjonen i Norge til enhver tid.